Hei alle sammen, og velkommen til Kykkens julekalender. I dag det 16. desember, og luke nummer 16 skal åpnes. I dag så skal jeg lage julebrusvaffel. Dette blir spennende, ass. Dette blir kjempespennende. Jeg regner med det ganske likt som den her gløggen. Jeg regner med det veldig likt. Jeg tar ikke så mye oppi, for jeg skal ikke lage store. Tar vi julebrus. Litt grann oppi. Så den ikke blir alt for tynn. Det rare at det begynner å bruse litt, vet du. Så dette her kan jo bli spennende. Og så, det lukter, ja, det kan bli, her kan bli spennende, altså. Sånn. Da har vi fått blanda julebrusen inn i vaffelrøra. Vi åpner opp, vi heller på oss. Sånn. Dette blir spennende. Mens det venter, vi drikker jo resten av julebrusen og tar dagens bokstav. Dagens bokstav, folkens, det B for Bjarne på kom inn på julaften. Det ikke lenge stream jeg skal ha. Jeg kommer til å ha en liten stream rundt 11-tida på dagen, hvor dere kan komme inn og skrive inn kodeordet når jeg sier ifra, og så det med trekninga av giveaway da. Nå begynner det å lukte ganske bra julebrus her, ass. Da prøver jeg å åpne hjernen, ass. Så vi ser. Den var litt mer fast enn gløggen, faktisk. Her ser vi rykende fersk julebrusvaffel. Det her var en suksess. Det her var sykt, sykt digg, fy faen. Det her var mye bedre enn gløggen. Det her det beste jeg har hatt i vaffla. Uten tvil beste. Hittil. Kan julebrus vaffles? Ja, ja, det kan det. Helt vanvittig bra. Imponert over hvor bra det der faktisk gikk. Men da var det over for denne gang, folkens. Vi ses i neste luke i morgen. Ha det bra.